Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. Dere ser allerede kanskje at jeg har sminke på meg. Det er fordi at jeg skal lage en sminkevideo i dagens video. Og jeg lager egentlig en sånn chit-chat, get ready with me på denne looken her. Jeg svarer på alle forskjellige spørsmål om alt fra kjæresten min til VGS og huden min som jeg hadde før. Og mye forskjellig, så jeg har lyst til å vite litt mer om det. Så det er bare til å følge om videre, så håper jeg virkelig at du liker denne videoen her. Så må dere gjerne huske å trykke på subscribe før dere trykker dere ut av denne videoen her. Og gjerne trykk på like hvis du liker videoen, og gjerne legge en kommentar. Og skal vi egentlig bare hoppe rett i gang med videoen, tenker jeg. Ok, så det første jeg skal begynne med er å legge foundation. Fordi jeg vet ikke hvorfor, men jeg har begynt å gjøre det først. I stedet for jeg har bryn, etterpå. Og jeg er ganske brun nå, for jeg har sol for meg og tatt slåren og tatt kjølbrunning. Så jeg er ganske brun, som dere kan se. Jeg skal bruke to foundationer, som er Makeup Revolution sin Conceal & Fine Full Coverage Foundation i fargen F10 Bare Minerals in Bare Pro i fargen Cardamom. Så jeg blander det så litt, og jeg prøver å finne en god match mellom der, tenker jeg. Og er det litt lenge siden jeg har hatt på min foundation, fordi jeg har ikke hatt smink på i stund nå. Hvis noen andre er like lat som jeg, så bare ta en tom setting spray flaske og ta vann igjen, så slipper dere å gå til vasken hver gang dere skal ha en våt beauty blender. Makeup Revolution sin i ansiktet. Jeg tror ikke denne her begynner å bli tom. Jeg føler det er veldig lenge siden jeg har lagt en sminkevideo. Da er jeg pitt litt brunere om. Sånn, og så skal jeg bare blende det ut med en beauty blender. Sånn, nå har jeg blendet ut foundationen, og nå skal jeg gå over på concealer. Jeg skal bruke en concealer som jeg har kjøpt på veldig, veldig, veldig lenge siden, og det er Tarte Shape Tape. Den er veldig lys, så er det liksom grunnen til hvorfor jeg ikke har brukt den da, men jeg tenkte å ta den i bruk i dag, fordi det er en kjempegod concealer. Men jeg har den bare i en veldig lys farge. Som dere ser, den er jo... Ja, han er ekstremt lys. Jeg tenker at siden jeg er så godt i gang med denne highlight-greia, så tenkte jeg å bruke Elf sitt contour palette, som cream contour. Og da bruker jeg den fargen der, og så skal jeg konturere nasen, siden at jeg allerede er så godt i gang nå med dette. Jeg synes at cream contour er det fineste da, av liksom kontur. Jeg synes alltid det gir best resultat. Men du må huske å gjøre det mens du har våt base. Det blir fort flekket og sånt, hvis du tar det på når du allerede har tatt setting pudder og alt det der. Det håper de fleste vet. Sånn, og nå skal jeg bruke Laura Mercier sitt setting pudder. Og det der er Laura Mercier translucent pudderet. I det som er litt gult, holdt jeg på å si. Jeg har ikke brukt det heller på i gode stunder nå, så det er på en måte litt kjekt å bruke litt produkter som jeg ikke bruker så veldig ofte. Jeg er litt dårlig på å butte ut på hva produkter jeg bruker, for jeg holder meg som regel til det samme hele tiden. Jeg vet ikke om dere merker det. Og det er derfor jeg føler at jeg ikke kan lage sminkevideoer så ofte heller, fordi det går bare i det samme hele tiden. Og det er kjedelig å på en måte se det samme om igjen. Og om igjen, og om igjen. Og da gjør jeg sånn, jeg ser helt psyko ut nå. Men vi bruker i hvert fall det, og setter det bare på disse stedene her, sånn. Jeg tror jeg får en veldig smal nase nå, for å si det sånn. Jeg ser jo mildt og crazy ut nå. Jeg skal se om dere har stilt noen spørsmål, fordi jeg spurte dere egentlig om noen spørsmål på Instagram, men jeg vet ikke om folk har sittet nå, for jeg la det ut med en gang jeg begynte å filme, egentlig. Ok, og jeg har fått ganske mange spørsmål allerede. Hvorfor bruker du så mye sminke? Dør finere naturlig? Altså, jeg går egentlig generelt nesten bare uten sminke, men når jeg skal nå, så sminker jeg meg selvfølgelig, for jeg føler meg jo finest når jeg har full glam på. Og jævla, ja, jeg føler meg jo finest når jeg har full glam, så det er vel ikke bare hovedgrunnen. Og fordi jeg synes det er kjekt å sminke meg. Jeg elsker jo å sminke meg, så jeg tror det er derfor. Det er ikke fordi at jeg synes jo ikke at jeg er stygg med sminke eller uten sminke. Ja, det er fordi jeg synes det er kjekt, og jeg føler meg fin da. Akkurat sånn vanlige folk som sminker seg, men jeg bruker kanskje mer sminke enn hva jeg egentlig gjør. Eller, jeg mener at grunnen til at det ser ut som jeg bruker mer sminke, er fordi at jeg måtte bruke mer av de samme produktene, som gjør at det ser ut som jeg gjør mer sminke på meg, i tillegg til at jeg kan ikke si det, at jeg kan sminke, sånn at, ja, jeg sminker meg på en måte sånn at det gjør at det ser ut som jeg gjør mye sminke på en måte, uten at jeg kanskje har, vet ikke om det er mening. Hvordan sa du til foreldrene dine at du hadde kjæreste? Jeg sa det egentlig aldri. De skjønte det vel bare fordi at han var med meg hjemme da, og han var her ofte, og jeg var hos han da, og han sov her, og jeg sov hos han, og så følger de meg på Instagram, og de følger meg på YouTube, og de ser jo hva jeg holder på med, så de har jo sett at jeg har lagt bilder av han når jeg er med igjen, og sånn sånn. Så de får det egentlig bare med seg helt naturlig. Det er ikke sånn at jeg går opp til dem og bare, å hei, jeg har fått kjæreste. Det er jo ikke sånn jeg gjør det. Jeg har aldri vært en person som måtte bare gå til dem og fortelle det. Det er vel mer at jeg finner ut av det. Det er alltid vært sånn. Hvordan sier at du har kjæreste? Enten så kan du bare gå og si til foreldrene dine helt casual, bare, hei, jeg har fått type, jeg. Eller du kan si, hei, jeg har fått kjæreste, eller du kan ta med på middag, du kan gjøre sånn som jeg gjør, bare at de finner ut helt naturlig. De skjønner det jo. Når en gutt er med deg hjem ofte, og er med deg ofte, så skjønner de kanskje at det er noe mer enn bare venner, eller at de kanskje spør deg, hva er det med han da? Det har foreldrene mine også gjort en gang, så...
Ja, jeg vil jo. Det er det jeg er komfortabel med. Men jeg er ikke noe som forteller alt til foreldrene mine heller da. Det kommer vel helt an på hvordan forhold dere har. Hva var det som gjorde at du ville starte med YouTube? Det var på grunn av at jeg hadde blogg fra før av, og da ville jeg på en måte lage videoer og en kun innlegg. Så da begynte jeg å lage YouTube-videoer som var veldig dårlige og veldig dårlige alltid. Sånn såkalte videoblogger, som de kalte det før. Jeg lagde vel sånne før, og så utviklet jeg seg bare til noe mer, og så begynte jeg å lage skikkelig YouTube-videoer. Noen tips når man går på isetreien. Bruk masse fuktighet. Å bruke en fuktighetskrem så ikke tørke ut huden din. Ikke tette porene dine. Fordi hvis du tette porene dine når du går på isetterien, så vil du få markiser. For hvis du tette porene dine sånn generelt, vanlige folk også, så får du markiser. Fordi det er jo det som måtte gjøre at du får markiser. Nå skal jeg begynne på brynene mine. Og på brynene mine så bruker jeg Anastasia Deep Brow i fargen Medium Brown. Jeg tror kanskje jeg må nappe brynene mine også. Jeg må bare se. Nei, jeg orker ikke nappe dem. Og et lite tips til dere som kanskje har litt tørr Deep Brow og synes det er vanskelig å påføre. Ta fuktighetskrem opp i Deep Brown og smør litt rundt. Sånn at den blir den samme fargen igjen. Og så kan du begynne å bruke den, for det er mye enklere å påføre produktet. Det synes i hvert fall jeg. Og jeg skal prøve å lage ikke så syk markerte bryn i dag. Men ja, jeg gikk jo på isetterien for det begynner 2 år siden nå. Og jeg gjorde ingenting spesielt. Jeg gjorde det samme som jeg gjorde tidligere. Jeg gikk med sminke, selv om legen ikke ser kanskje du burde. Men det var ikke sånn at jeg gikk med sminke hver dag. Jeg gikk med sminke når jeg sko ting og sånn som det. Og jeg var flink med å vaske huden min og ikke ha mer sminke på huden. Jeg brukte kun FR Clear sin sånn der fuktighetskrem som du kan få kjøpe på apoteket. For den tetter ikke porene dine. Det er en veldig tynn fuktighetskrem. Også veldig viktig å bruke høy solfaktor, for da ble jeg veldig lett solbrent på den. Jeg ble ikke solbrent når jeg gikk på den, tror jeg. Men jeg tror ikke jeg var så mye sol også. Jeg tror kanskje jeg eneste jeg var i USA det året. Jeg må faktisk snappe av brynene mine, fordi jeg har så mye hår i brynene, ser jeg. Hvis jeg finner til hardt å gjøre brynene, at det er masse hår i veien. Så nå blir det litt enklere å gjøre brynene mine. Men ja, jeg gjorde egentlig ingenting forskjell på når jeg pisetter inn en vanlig. Eneste var vel at jeg passet litt mer på hva jeg tok på huden min. Og du må huske at når du går og pisetter inn, så vil huden din bli styggere de første 3-4 ukene, og så vil den begynne å gå på bedringen, fordi at produktet må på en måte få virkning, og huden din reagerer jo når du måtte ta medisiner, akkurat som alle andre medisiner, men det vil kanskje ikke komme så sterke bivirkninger. Men for meg så var isetreien en veldig grei kur. Nå ble ikke brynene mine så fullt så fine, men cares. Tips til VGS. Altså, jeg personlig har aldri gruet meg til en måte sånn skolebytte. Jeg gruer meg hverken til ungdomsskolen eller til videregående. Jeg gleder meg mer, holdt jeg på å si. Men jeg skjønner jo at folk er spente. Jeg kanskje blir litt sånn, må skaffe mye nye venner og sånn. Men for meg så hadde jeg jo bestevennene mine som måtte være med meg på den tiden. Vi er ikke venner på den måten lenger. Så det var på en måte en trygge til seg selv. Men jeg ble jo kjent med nye folk. De fleste skolene har sånn greier at det er sånn bli kjent greier når dere begynner. De har sånn kanskje litt leker i starten. Og ha litt sånn, vi hadde noe som heter Mac opp her, sånn at vi jobbet i lag 2-2. Det var på en måte den første samarbeidspartneren din, og du ble jo på en måte kjent med den. For jeg er jo veldig sånn person selv, så ikke blir så lett kjent med folk. Veldig fort, det tar kanskje litt tid. Jeg er ikke en person som tar veldig mye initiativ, kanskje. Jeg er litt mer sånn tilbakeholdende person, vil jeg si, eller påstå seg. Men når først folk begynner å snakke til meg, så åpner jeg munnen min og blir veldig snakket til selv. Men veldig litt annet innstilling du er jo. Er det sånn at du er veldig sånn, ikke på kjent med noen, så er det jo vanskelig for folk å komme inn på deg. Jeg tror kanskje jeg skal bruke LA Girls in Pro Conceal til å ramme en bryn under. Men ja, jeg vil egentlig bare tatt det med ro. Jeg vet ikke hva jeg skal si på en måte, fordi at jeg aldri gruer meg aldri. De lærerne var veldig flinke til at folk skulle bli kjent, og jeg hadde på en måte bestevenninne min der. Jeg ble veldig fort kjent med folk. Og hun er en veldig sånn person som ikke er redd for å bli kjent med folk, og hun snakker med alle. Hun er litt mer person som tar initiativ enn hva jeg var. Og det var på en måte en trygge tid. Det er vanskelig å snakke når jeg gjør dette her. Sånn tror jeg. Og så må jeg blende den ut. Jeg har noen som klager på brynene mine i denne videoen nå, men jeg liker brynene mine sånn. Ja, jeg har begynt å gjøre noe nytt på brynene mine. Først så bruker jeg NYX sin Control Freak. Det er en sånn clear brow gel. Og så bruker jeg litt mascara i enden her brynene fremme for å få litt mer liv i dem. Og at de ser litt mer naturlige ut. Og du måtte få frem hårene på brynene. Men jeg er veldig svak. Jeg går veldig svagt inn med mascara på sånn, sånn at det ikke blir svart liksom. Men jeg har jo ganske mørke bryn. Så det er derfor jeg gjør det. Og så bruker jeg en veldig tunn mascara. Jeg bruker L'Oreal Paris sin. Det var den der False Lash Superstar X Fiber. Jeg synes selv i hvert fall det blir ganske fint. Og så må jeg ta og blende ut dette settingpudderet, og da blender jeg først ut på tuppen av nasen, og så drar jeg ned det pudder som er her, så drar jeg det litt ned i ansiktet, og litt på øyelokket her. Jeg fikk helt psycho highlight nå, jeg tror. Og så skal jeg bruke en nytt pudder som jeg holder på å teste ut, og det er Make Up Revolution sitt, hva heter dette da? Matte Base Powder i fargen P7. Dette er egentlig ganske mørkt, jeg kan nesten bruke det til sånn der contour eller bronzer, men jeg er jo ganske tan nå, så jeg tror det går fint å bruke det i hele ansiktet. Jeg liker
elsker iallfall dette pudderet veldig godt. Jeg liker egentlig Makeup Revolution sine produkter generelt veldig, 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 veldig godt. Jeg synes det er et av de beste drugstore-merkene som er på markedet. Jeg tror Makeup Revolution og Milani er de to beste drugstore-merkene jeg vet om. I dag har jeg lyst til å bruke en bronzer som jeg ikke har brukt på veldig lenge, og det er Milani sin Baked Bronzer i fargen Dolce. Og jeg husker at jeg elsker denne, men jeg har, som jeg har sagt, jeg er veldig dårlig på å ta produkter og bruke det igjen. Men dette er en veldig, veldig fin bronzer. Den gir en, på en måte en veldig sunkiss hud, og jeg synes det er veldig, veldig fint. Den går nesten ett med huden, men så ser det ikke så godt. Og så skal jeg bruke mitt palett fra Smashbox, som heter The Cali Contour. Så er det måte contour og highlight og blush og pudder og alt igjen. Jeg elsker det. Og jeg skal bruke denne Soiva-kosten til å måtte sharpe det litt mer opp. Jeg har vist dere dette 100 trillioner ganger før. Men dette, jeg pleier ikke å gjøre det hver gang jeg sminker meg, men jeg gjør det ofte når det er sånn så at bronzeren er litt svak. Så går jeg litt der inn med sånn. Og så skal jeg ta pudderet mitt igjen fra L'Homme CA. Jeg vet ikke om jeg sier det. Jeg vet ikke hvordan jeg sier det egentlig. Sett det bare litt under her. Man får litt mer definert contour. Nå er det fin. Og så skal jeg bruke blushen som er i paletto, for den er veldig, veldig, veldig fin. Og det er veldig meg blush. Den er veldig litt sånn. Den er ikke for sterk, men den er ikke så svak heller. Svile litt ned den på. Skal se om dere har et annet spørsmål dere kan svare på. Hvordan går det med deg og typen din? Ja, jeg var med han hjem hver eneste lørdag, holdt jeg på sent. Fordi da hadde vi vært ute på fest. Og så endte det bare på at jeg begynte å snappe mer med han. Og at han fikk lappen igjen. Og da begynte jeg å på en måte være med han når på en måte jeg ikke gikk ut på fest. Da, på en måte være med han når jeg var edre og sånn som så det. I tillegg til at Natalie, bestevennen min, var veldig god venn med kompisene hans og han da i tillegg. Så da kunne jeg på en måte finne med på med deg, samtidig som at det ikke var sånn obvious at jeg crushet på han liksom. Men det kom veldig fort, eller det skjedde veldig fort at jeg begynte å bli litt sånn, ble litt interessert i han liksom. Jeg merket det ganske fort. Og så utviklet det seg, ganske naturlig, og det på en måte. Vet ikke. I den perioden så var jeg jo veldig lei meg og sånt egentlig. Og var litt sånn redd for å møte noen nye. Fordi at det hadde skjedd veldig mye andre tidligere ting med gutter. Som gjorde at jeg måtte være skeptisk til å finne en ny og falle for en ny. Så jeg prøvde jo veldig ofte å bare stenge det ute. Og jeg ville ikke falle for han heller. Fordi jeg hørte jo alle rykter at han var fuckboy og driter da. Og da ble jeg jo litt skeptisk. Men jeg fant ut av det på egen hånd. Og det ville jeg jo. Så det endte jo bra. Og veldig glad og fornøyd med det. Så jeg hadde ingen anelse om venner på han. Sånn, nada. Det var helt tilfeldig. Det var tilfeldig at jeg møtte han. Så det er jo gøy. Hvor er den rosa joggedressen din fra? Den du hadde på deg i din nyeste video. Den er fra Kubus faktisk, barneavdelingen. Hvordan har du det? Du er så sjukt, babe. Jeg har det veldig fint. Å, takk. Ok, nå har jeg tatt på highlight. Hører dere i spillen? Ingen som vil ha is her uansett, så det er bare til å snu og kjøre. Red Bull må alltid være med. Jeg tror jeg skal legge litt contour og litt bronzer i øyekroken for å gjøre det litt mer definert, og jeg ikke ser så død. Det gjør jeg alltid når jeg ikke skal ha øyenskygge på meg, så tar jeg alltid litt contour eller bronzer i globalen. For dette ble egentlig en helt vanlig hverdagslook. Jeg kan gå sånn sett til hverdag egentlig. Det er bare lepper jeg må gjøre. Og min favoritt lipliner er W7 sin Lip Twister i fargen Ryoja. Den er helt amazing. Og det er egentlig hele looken jeg tenkte å ta for meg i dag. Bare få frem litt hår, tenkte jeg. Så det er egentlig det farlige resultatet. Det er egentlig en veldig hverdagslook og en veldig litt sånn ekstra, men kan gå sånn til hverdags liksom. Og dette er den looken jeg går for hver eneste dag. Når jeg skal nå og jeg har tenkt å sminke meg, så gjør jeg dette her. Veldig enkelt, og det går veldig fort når jeg bare gjør det tjo-tjo-tjo. Så det er veldig greit og enkelt. Og de fleste produktene jeg bruker her er rimelige, eller produkter som du kan finne dupes til. Det er lett å strake de fleste produktene. I hvert fall nå til dags, holdt jeg på å si. Men jeg håper i hvert fall at dere likte videoen, og hvis du gjorde det, gjerne gi videoen en tommel opp, og gjerne trykk på subscribe hvis du ikke har gjort det fra før, så jeg setter veldig, veldig stor pris på det. Og så må dere gjerne legge en kommentar om dere vil ha flere sminke videoer, fordi det hadde jeg blitt veldig glad for, og jeg vil at dere skal komme og melde feedback, så jeg vet hva innholdet jeg skal lage til dere. Utenom det, så håper jeg at jeg ser deg i neste video, og husk at jeg er veldig, veldig glad av dere alle sammen, så snakkes vi snart, håper jeg.